Aí aqui do jogo. Tudo bem. Hvem lager rommet? Han har problemer nå, ja. Der. Ikke 100 år, jo. Jeg liker litt at The Missions har vi tall. Så sånn. Så du? Recommend level 46, jeg har bare 41. Ja da, men det går også på G-levelet ditt. Du må ta det også med i beregningen. Det er jo maks ram på. Så har du spillet litt av det nå. Hvordan har du Akko med en følger, jeg tror? Åh, ting. Kappa, kappa! Åh, shit. Åh, shit. Jeg tror jeg tar. Han kommer! Åh, du gjorde vondt også, han. Det tar meg. Kom, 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 kom. Jumped in the river and got clean away. Oh, han er så shit i pyre. Oh, what the? Art. Get over. Oh, au da. Skit med han der, jævlen. Faen! Hva har du tatt med nå? Oi, jeg gikk i ballen. Må ta han der oppe der. Ut! Sånn. Hva var det der oppe? Hva? Han har sin mann. Han har sin mann. Jeg tror vi døde. Jeg så bare en, jeg så ikke den andre. Han ene gikk rett inn i magen på meg, og så kom han andre et spinnville. Jeg husker ikke om jeg skulle ta den kappen før han stikker av. Hva faen er den lenger da? Nei, kanskje den er borte. Åh, shit! Åh, ja, nå blir det partiet. Åh! Åh, det var ikke da. Åh, faen! Åh, jeg kan ikke. Ja, da vil jeg ikke. Jeg vet ikke helt over den her kanten. Ja. Var det det jeg så? Ja. Jeg vet ikke hvordan spillet til å spille, altså. Ja, så prøver vi igjen! Åh, da tar han. Alle gode ting her. Fint!
Nei, alle gode ting er ikke det, sånn at. Kom an, den lille fjart. Jeg bare tar den. Skyter da! Mot den! Bra det var. Ja, det kommer den. Oh shit. Ja, nå har han jo speed hack. Jep. Au! Hva faen var det da, mamma? Flønnen sa jo. Fucking hell! Trykk han da på? Nei! Det er jo sånn svær den. Åh, det klikker! Vann! Det er vann da. Fuck, det er vann! Vi må se på en bro her da. Ja. Ja. Akkurat hva menn gjør da? Skal vi ned i vann? Hva er den stegen var det? Er det en shrine? Ok. Er jeg blind eller? Hvor er det til bro? Hva er min her da? Jeg ser på den gærningen her da. Der, kom her da. Oi, shit! Det går bra. Oi, ful! Da kom venn, gå på han. Er han med allerede, hva faen? Kom nå. Hva
Medusa bak oss. Åh, er dette? Ja, da har jeg trevlig for det til stedet. Damn! Slå da! Det kan man bare kaste på bak steinen, egentlig. Bare i havet. Ja, da kommer flubberne. Og IT. Hei. Smyggel. Kom an, din lille fjert! Æh! Han fløper. Han fløper. Hvor skyld ser man da? Nå, Aquaman er dere enda. Ikke gå opp i vann. Vi må ha en element som skal ta litt for å lese opp. Au! Sånn at jeg dør. Jeg kommer. Rekker ikke, hvis du begynner deg. Faen er du? Jeg hadde fokuset på Flemmy. Faen, hvor mange folk det kom der da. Ok. Hva? Er du død? Ikke død! Jeg er død. I'm dead! Oh, tup. Medusa! Medusa, gi faen da! Ja, da kan man flubbe løsa, skjønn. Nei, elementet er klar. Den! Oh, smyggel. Oh. Hva er det over? Det er over! Ok. Nei. Hvorfor skal han være så vanskelig? Største targeten som er, jo. Nå, jeg liker det. Hva er her? Hoppa over steinen. Her. Så flubber. Ei! Fucker! Åh, kom! Åh! Er du
fakler nå, eller? Nope. Møkk! Steinen er ikke det siste stedet det skal være på, Marius. Det er faktisk et, enda et sted selv. Shit, shit, shit! Au, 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 au! Men slå den da! Oh shit, fuck meg! Åååå! Oh! Og bak deg også! Åååå! Oh! Jeg har bare lyst til å sove også ennå. Åh, akkurat vi! Har ikke lyst til å stoppe seg en lenge. Åh! Åh! Nei, nei! Nei! What? Åh, men det... Nei, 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 nei! Jeg er der! Hva er det som du? Men akkurat man gjør nå! Åh! Ok, han er ene nede. Osh, osh, osh. Åh, shit. Hvor? Fuck, der. Oh my. Åh, mega flubber. Nei, det var bare sånn. Åh, shit! Åh, nei, det er enda igjen! Åh! Åh, shit, nå stopper. Pukke, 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 pukke! Nei, ikke tull, da! Er du dum, men? Åh, vi døde! What the fuck? Åh... Hvor har du fått sted, ja? Hva er det sted når du bare spiller for å rage og så quitte spillet etterpå? Ravins, eller? Når du endelig har klart billig greina, vet du, så bare avslutter du spillet. Installer den. Ja, avinstall den. Åh, der kom han. Jamen, i alle etapper da. Flammer han? Jeg går og tar han. Han skytter... Skull! Han. Shit!
Hvor kom han fra? Kom igjen da! Åh, jeg bare bitchlet den her. Og det er noe! Åh! Åh, du får komme da! Kom, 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 kom! Fann dem da! Fann, jeg må ha noe bedre, jeg er Davian. Åh! Jeg får ikke... Jeg ble nokka. Oi, oi, oi. Det går bra, da. Dere er nærme. Han er ikke fortsatt rundt med Kears som er fra starten, da. Hvorfor har de ikke enten laget nytt eller levelet dem opp? Det er lat. Det ville bare vært full heavy girl, men hva stått da? Ja, vi har det på. Ja, fy faen, det kjatt dere skal jeg tenke! Oh! Nei, jeg har ikke stått noe med! Shit, der kom han da. Ah, jeg er ned igjen. Nei, nei. Helvete. Vent, vent da. Åh! Åh, gikk bak hva den andre gjorde. Kom igjen, kom igjen! Nei, gå da! Ikke! Åh! Åh, det er enda mer da! Vent, vent, vent! Åh, oh, Fever! Åh! Oh. Helt utskritt på! Hva har han gjort der for da? Åh, oh, han drept på han! Åh, oh, shit! Åh, oh, shit! Kom! Oh, nei, nei, nei! Spåna, så bare... Nei, du skal dø! Dø, du! Du er dev! Altså, jeg tror ikke du skal ha noe problem med å ta seg en, tror jeg. Oi, oi, oi.
Nei, men det svarte da. Bak deg, bak deg. Ja, kan jeg trykke? What? Ja, da var så. Det er fem over, her. Så er det fra det. Wow! Rett på! Åh! Ok, så hvis han ikke dreper der, så dreper han meg. Slå! Ha! Det var en liten sted. Shit, han er der. Pass på han her! Never.